Fjerdeplassen er Iterate. Plutselig så dumper det en kollega ned i fanget mitt og sier.: Det som er kult med å jobbe iterate, det er at du kan sette deg på fanget til daglig leder og si at han er en jævla idiot, uten at det får konsekvenser. Men det at ansatte kan drikke seg til mot på en hyttetur, er ikke så unikt, det heller. Men det som er unikt, det er at den samme ansatte og meg satt sammen uh, i uka før og snakka om, og jeg fikk oppriktige tilbakemeldinger, på hva han mente var bra og dårlig med arbeidsplassen sin. Uh, og det er ting som gjør at jeg kan styre måte, selskapet i riktig retning uh, og få konstruktive tilbakemeldinger utover bare svar på en undersøkelse. Det tror jeg gjør, oss til den, uh, gjør at vi de får den plassen vi har nå på lista.